from dawn to setting sun. De fleste kjører bare forbi Holmestrand og lar det bli med det, men Nå lot du det var litt negativt, men det er en fin plass. Ok, jeg bare vil ikke se at man hører veldig mye om Holmestrand, men man pleier ikke å være der. Men vi er der i dag. Ja. Og vi skal møte en som heter Danny Omdal. Han er freelance pressefotograf, og Ja, i tillegg til det så en gang i uken så er han reporter for Kanal 24, og vi skal være med han en hel dag på jobb. Danny Omdal. Jeg tror kanskje det er bilen hans. Det er mulig. Operativ uteleder foto. Hei, hei. God dag, god dag. Danny Omdal. Bård Ullesokker. Hei, Vegard. Vi har 30-årsjubileum i år. Ja, riktig som frilansfotograf, ja. Ja. På landeveien. På landeveien. Med utgangspunkt i trafikkulykker. Ok? Grotesk nok, men som jeg sier til folk når de spør meg hva driver du med, så sier jeg at det er noen som må drive med det også. Ja. Men det som slår meg, det er at du må være forberedt på det meste. Ja. Det er du. Ja. Refleksvest, fine pants, ID. Yes. 6 kulepenner. Ja. Nei, 7. Det er bare ikke plass til å henge opp alle. Nei. Politiradio. Ja. Dobbel handsfree. Ja. En på hvert øre. Hvorfor Ja. det? Nei, det er fordi at jeg får inn samtaler på en og går ut på en annen, kan du si. Hva skal vi gjøre i dag? Ja, i dag så tenkte vi skulle kjøre litt ned opp på E18 da, mot Tønsberg. Og for det er liksom de distriktene nedover som det kan skje litt på. Ja, for har du sånne felter der du liksom sirkler, for du vet at her, den svingen her, den er jævlig vanskelig? Ja, egentlig. Men det som Det er er jo utrolig grotesk, da. Men det som er litt artig, skjønner du, det er at på søndag nå, denne uka som var nå, så kom jeg kjørende fra Rjukan, for jeg bor på Rjukan. Og der kommer det en kjørende, en japaneser, og drar rundt en sving og kjører ut i periferien. Så det er første gang som har skjedd på 30 år at jeg har passert akkurat i det dette skjer. Ja. Så jeg kjører jo tilbake igjen da, og hjelper denne karen å få tatt Viking og dratt opp denne bilen. Så kommer en trailer og kjører ut i svingen etter med bil og henger. Mot fjellveggen der nede. For en bonus. Ja, det var veldig fint. På søndagskvelden. Du er pervers. Og ikke nok med det, vet du. Men den dagen så kommer det 16 000 mennesker fra Dyrskuen og Beseljord og kjører denne veien. Så det var pen avslutning på en søndagskveld. Med 2 utforkjøringer og 16 000 mennesker, kan du tenke deg hvor mange biler det blir. Ja. Men du, de dirigerer, ja. Ja, da dirigerer jeg trafikken, ja. Og jeg er en av de få i landet, kan du si, som har trafikkdirigeringskurs. Jeg er autorisert av Statens vegvesen. Men det er fett bil du har, da. Bilen må vi jo snakke om Ja, også. Det er jo et eget kapittel. Den er fin, den. Du ser veldig sånn offentlig ut. Altså, det ser ut som du... Det ser ut som du har peiling på et eller annet. Ja. Ja da. Det har du vel Nei, kanskje? så her ser du... Helsike, jeg må vise det til kamera. Så jeg er like autorisert som en offentlig polititjenestemann ute i gata. Du, Vi må komme oss videre, vet du. vi skal på jobb, skal ikke Vi vi? har vel en lang dag. Vi skal ned dit til Tønsberg, og så skal du snakke med Kanal 24? Ja. Hva er det du snakker om da? Nei, da snakker jeg om alt mulig rart, da. Hvis det er noen trafikkulykker, eller at det eventuelt er noen stengte veier. Har det noen gang hendt at det ikke har skjedd noen ting? Ja, hver gang jeg er i TV-opptak. Ja. Jeg er stygt å si det, men da skjer aldri noe. Det er klart at for å si det mildt da, for både pårørende og alle andre som både ser og hører dette programmet, så er vi jo glad for hver gang det ikke skjer noe. Ja. Men det er klart at jeg har dette som arbeidsoppgave, som jeg sier til folk, og da er jeg jo interessert at det skjer litt. Men det er ikke bestandig at jeg tar bilder når jeg kommer til ulykke. Det varierer. Hvis politiet har mye å gjøre, så pleier jeg å prate med pasienter, eller Ta en kopp kaffe. prate med pårørende. Ja, nei, jeg drikker ikke kaffe, men det hender at jeg slenger til en brus eller noe sånt. Folk sitter i veikanten. Det hender det. En god ulykke med brus og ludo. Cola. Det går, det. Du er utrolig positiv, da. Ja, Setter kjempepris Du på... må jo være det, kan si, for at uten å være positiv, da har du liksom ikke noe å leve av. Er det sant? Det har jo blitt litt dårlig av hvert. Det har begynt å regne. Det kom til en varm front. Jeg skal ikke si mer om det. Nei. Men da blir det kanskje litt glattere på veiene. Ja, det gjør det. Ikke så rent lite, eller? Ikke så rett lite. Ok, skal vi laste opp? Det kan vi gjøre, vet du. Interessant bil, og det må vi jo først og fremst ha litt fokus på. Ja. Her har du... Hva har du her? Nei, her har jeg alt mulig rart. Mye av alt. Du har Ja. Kleenex. Ja. Veldig mye av det. Ja. Og godteri og... Godteri? Ja da. Spiser du mye godteri? Nei, jeg spiser ikke så mye, men det hender at jeg treffer noen unger og sånn. Ja. Sånn som jeg treffer, da. Og da gir dem litt godt, da. Men hvis, jeg ville sagt til mine barn, hvis det kommer en mann med refleksvest og en stor bil, og åpner døren og sier at de skal komme inn og få godteri, Det gjør jeg så skal du løpe. Ja, det er helt riktig. Men er det... Spesielt hvis han har dette liggende i bilen nå.
Det er greit. Yes. Da er det ca. 1 minutt igjen. Er du spent nå? Ja, det er skikkelig artig, det der. For du vet aldri hva dem spør meg om, vet du. Kan du begynne med å si hei, Jon eller Beate eller Espen? Ja. Din gamle breiflabb. Jeg kan jo si, Jon, i dag har du en skikkelig bleiflabb. Ja, det er fint. Jo da, bare bra. Og Jon, din store bleiflabb. Ok, ja, men det var hyggelig. Takk skal du ha. Ja, og de er ikke fra meg, Jon. De er fra de 2 gutta bak meg. De 2 Ylvis-gutta. Har du med deg Ylvis-gutta i bilen i dag? Ja. Vi må jo stå og kjøre litt på stortromma innimellom, vet du. Snakker du sant, eller tuller du, eller? Nei, jeg snakker sant. I dag skal vi lage fjernsyn. Ja, som ingen kommer til å glemme. Men har du sett noe, har du kunnet by TV Norge på noen vaskeekte bilulykker, da? Det er jo synd hvis du bare kjører formålsløst rundt, og Ylvis-gutta blir skuffet over deg, og at det ikke er noen ulykker. Ja, nei, vi får jo håpe det beste i dag, da. Men det som skjedde om søndagen, det skulle vel de fleste vært foruten, tenker jeg. Da var jeg ved Notodden. Jaha. Og da kom jeg fra Rjukan da, og skulle nedover Vestfold, som jeg pleier å gjøre. Ja. Og da også raser rundt neste sving. Å, du var til stede. Ja, vi er der når det skjer, vet du. Ja. Lykke til som TV-stjerne. Vi håper at du har lyst til å snakke med oss, selv om du har blitt stor stjerne på TV Norge. Jeg snakker med alle, jeg. Det var god stemning, ja. It's a wrap. Det hørtes veldig bra ut, da. Ja. Det er skikkelig artig når du har fått inn kvinnfolk inn i studio nå, hun Berit Boman. Ja. Så hun gjør litt at det blir litt stemning. Det er bra mann, da. Det er jo, altså, Norge burde hatt flere av dem. Det er ikke noe tvil om. Ja, det er sant, det. Han er en gledesspreder. Veldig fin fyr. Hvilken radio er det du har? Hvilken radio? Ja, Tenker du på? den som henger der. Ja, det er politiradioen. Det er det, ja? Men kan du snakke igjen også? Ja. Får du lov til det? Nei. Du har ikke politiradioen veldig høyt på. Jo. Har du det? Jo, men det er stille, ser du. Er du stille? Ja. Er det så litt som skjer? Ja. Du drikker det ut hvis det er et drap også? Ja. Jeg drikker ut på det meste. Det blir lange dager, da. Det blir det. Og det kan være mange ganger at jeg sitter i bilen i 10 timer uten at det skjer en dritt. Da er det med de melder fra hvis man skulle komme dit også. Det er Og det var det mest spennende vi har hørt i dag. Nå har vi kommet inn i selveste Tønsberg, og her skjer det jo absolutt ingenting. Nei. Skal jeg gå ut med balltre og lage litt liv? Det ble ikke så mye ulykker på oss i dag, da. Nei, det ser dårlig ut, gitt. Ja. Du pleier å være en del her nede i Tønsberg. Det pleier å gjøre det. Hva er det som er favorittulykken din? Det er jo front mot front. Satt på spissen. Det er skikkelig godbit. Ja, det er det. For en ivrig fyr. Først og fremst så må vi bare konkludere med at han var en utrolig hyggelig fyr. Ja. Han var bare godt. Det er mange som er det. Ja, det er mange som er det. Men i tillegg så elsket han front mot front-kollisjoner. Det er den kombinasjonen der som er veldig spennende, Ja. og litt sjelden. Og så hele det der greiene med at han hadde på en måte sin egen instans. Ja. Altså han har den ambulansen som han bygde med, som ser veldig offisiell ut, men som bare er egentlig et sånn Det er en hobbyprosjekt. ganske diffus greie, da. Ja. Er han ambulanse eller presse? Jeg eller hva er syns han for egentlig noe? det at Danny, han burde få telefonnummer 114. Så han bare kunne ringt til Danny. Det er Danny. Det er ambulanse, brann, politi, Danny. Alt i ett. Danny.